Victoria er en ny norsk storfilm basert på Knut Hamsuns roman med samme navn. Filmen inneholder mange kjente fjes, men vi var så heldige å få et intervju med kanskje den mest ukjente av dem alle, hovedrolleinnehaver Iben Åkerli. Hvordan var det å filmatisere Hamsun? Hvordan var det? Det er jo, altså sånn mye arbeid var gjort før meg, spesielt med manus. Men sånn, jeg har ikke hatt noe liksom sånn veldig forhold til Hamsuns verden annet liksom utover skolegangen som man får her i Norge. Så jeg hadde ikke noen sånn veldig sånn strenge behov i forhold til det egentlig. Jeg stilte veldig få krav i forhold til liksom Hamsun, da, kan du si. Men det er jo veldig fint å få lov til å bli introdusert til en sånn verden. Og få lov å liksom, ja, leke rundt, egentlig. Victoria er jo en veldig gammel kjærlighetshistorie. Møtte dere på noen spesielle utfordringer underveis? I forhold til kjærlighetshistorien? Ja, den er forskjellig fra i dag. Den er jo lite fysisk, for eksempel. I dag er jo liksom sånn, det ene kysset i gangen er jo liksom, det er jo helt sykt, ikke sant? Og det hadde jo ikke vært i dag. Men det er ikke en utfordring, kanskje. Utfordringen er å liksom sånn skape en sånn der, slags sånn dirring, da. Og liksom vise forelskelse på film kan være en utfordring. Du er jo ganske fersk i filmbransjen. Hvordan var det å spille mot to såpass kjente skuespillere som Jakob Oftebro og Bill Skarsgård? Det var egentlig bare kjempefint, fordi jeg har så mye å lene meg på. Og utover det også, da. Jeg føler at alle som har vært med den filmen er liksom sterke, gode, flotte skuespillere, da. Så jeg har jo bare hatt et sånn helt utrolig støtteapparat rundt meg. Det er som om jeg liksom har gått med fem krykker. Altså sånn, de har bare løftet meg opp, da. Det har vært kjempebra for meg. Hva er din beste opplevelsen du har fra filmen? Oi, det var et godt spørsmål. Den aller beste. Det er jo liksom, det beste er jo egentlig sånn, det er en, det er liksom sånn å fjase bare. Og liksom bare liksom ligge i gress og spise sjokolade og drikke kaffe og liksom tulle rundt. Det er sånn, jeg har noen sånn veldig sånn hyggelige ting, men det er også veldig fint når du liksom føler at du får det til. Og det var der ikke for meg med en gang, da. Det kom ikke før sånn kanskje tiende dag, hvor jeg liksom sånn var ferdig med en scene og var liksom sånn, oi, nå er jeg liksom sånn, det føltes bra at jeg føler at det har gått bra, da, på en måte. Det var noen sånne opplevelser. Hva synes du om et sånt arrangement som Amandus er? Jeg synes det er veldig spennende. Jeg er vel sånn, det var ikke noe tvil om når de spurte om jeg ville komme. Jeg synes det er veldig morsomt på sånn ungdom og hva de syns og sånn. Nå kanskje man går og liksom researcher litt, da. Jeg synes det er veldig gøy.